selfie. Selfie-tid! Åh, så kult! Det er jo enormt! Jeg får ikke plass til hele hodet. Hvorfor er hodene våre så store? For å balansere de fantastisk store føttene. Åh! Jeg prøver! Sigfrey og fjes! Hæ! Det vi trenger er selfie-armer. Tenk om det fantes en stang man kunne feste mobilen i og ta bilder av seg selv. Mener du en sånn som dette? Wow! Jeg bare sa en ting, og så lagde du tingen! Det er en selfie-stick. Det er allerede en greie. Ikke vær beskjeden. Vi er alle fulle av magi og mirakler. Får deg til å tenke. Å, jeg elsker den! Jeg skal kalle den Ronaldo, og vi skal ta nydelige bilder sammen. Jeg liker ikke å skryte. Men jeg fikk akkurat en genial idé! En selfie-fotoautomat! Så inspirert! Rått! Skal vi lage en sånn selv? Start motivasjonsmusikk! Den må ha sort-hvitt-filter for klassisk retro-look. Oh, og glitterbombefunksjon, for jeg elsker glitter. Automaten har nå harmoni. Haha, stilig, hva? Jeg fortjener skryt for disse kule rekvisittene. Skryt! Oh, takk! Hallo, jeg heter Sasha, og jeg er alltid klar for nærbilder. Dette er den gode siden min, og dette er den andre gode siden. Og god side her også. Namaste. Jeg er Jasmin. Jeg finner harmoni med vennene mine. Her er jeg, Jade, og jeg lever livet helt vektløst. Jeg heter Chloe, og jeg er alle de andres favoritt. En selfie? Selfie, selfie? Wow. Hei, jeg er Raya, og jeg er bare en helt normal jente. Særlig! Jeg elsker å ha det gøy! Det er favoritten min. Er det mulig? Vi tar et med alle sammen! Skvisefest! Vent, jeg må ta på meg lipgloss først. Hvor mye lipgloss trenger du? Ikke så mye. Ferdig! Au! Hår mitt! Ser jeg riktig vei? Hvem sin fot er det? Min! Det er perfekt!